Og grønn ammoniakk, som da produsert helt uten bruk av fossil energi, kan brukes som drivstoff i skip og i gjødselproduksjonen. Og den som kan mest om dette hos oss, det er min kollega Kirsten Øystese. Hun leder vårt prosjekt for grønn skipsfart, og hun skal nå komme inn i bildet her. Vær så god, Kirsten. Du har jo jobbet med dette temaet i god stund, og kan du si hvorfor grønn ammoniakk kan være en klimaløsning for skipsfarten, og kan du forklare dette med blå og grå og grønn ammoniakk? Det skal jeg gjøre. Først skal jeg begynne her. Dette er en bit av et gammelt barkebrød. Og barkebrød, det var krisemat når det var dårlige avlinger eller det var vanskelig å få tak i korn. Og hungersnød og matmangel, det har jo trua verdens befolkning gjennom historien. Og derfor så var kunstgjødsel en så livsviktig oppfinnelse. Kunstgjødsel har ikke utryddet sultkatastrofer og nød, men det har gjort at det er mulig å produsere mye mer mat til flere mennesker. Og det er jo her til produksjon av gjødsel at ammoniakk i stor grad brukes i dag. Men kanskje har ammoniakk et større potensial. Og grunnen til at jeg sier kanskje, det er fordi at vi har satt et spørsmålstegn ved dagens titel på dette webinaret. Grønn ammoniakk, vår neste store klimaløsning, spørsmålstegn. Og det er to grunner til spørsmålstegnet. For hvis ammoniakk skal bli en viktig klimaløsning, så må produksjonen skje uten utslipp. Den må gå fra grå til grønn. Og hvis ammoniakk skal bli en virkelig stor klimaløsning, så må ammoniakk erstatte fossil energi i andre sektorer. Og skipsfarten er en sånn sektor hvor grønn ammoniakk kan kutte store utslipp. Og det skal vi se litt nærmere på i dag. Men først bare to ord om produksjonen av ammoniakk. Det produseres ca. 180 millioner tonn ammoniakk i verden i dag. Og ammoniakk det består av nitrogen og hydrogen. Og det aller meste av produksjonen det foregår ved at nitrogen det separeres fra luft, mens hydrogen det fremstilles fra fossil energi, i hovedsak fra gass. Og når hydrogen fremstilles fra fossil energi, så slippes det ut store mengder CO2. Og derfor kaller vi det grå ammoniakk. Blå ammoniakk det er akkurat det samme som grå ammoniakk, men i stedet for å slippe ut CO2, så fanger man og lagrer CO2-en. Og det er ikke mulig å fange alt, men ca. mellom 85% og 95% det kan fanges. Så har vi grønn ammoniakk. Og her produseres hydrogen ved at fornybar energi brukes til å spalte vann til hydrogen og oksygen. Og det har ingen utslipp av CO2. Så sluttproduktet, grå og blå og grønn ammoniakk, det er helt likt, men det er produksjonen som er forskjellig. Og det er fullt mulig å produsere grønn ammoniakk. Det gjorde vi i Norge tidligere, før gass ble billigere. Men det krever en del strøm. Det trengs ca. 10-12 kWh for å produsere 1 kilo ammoniakk. Og det betyr da, som jeg sa, det var 180 millioner tonn som produseres i verden i dag. Så det betyr at det trengs ca. 1800 terawattimer fornybar strøm hvis alt skal produseres grønt. Og hvor mye er 1800 terawattimer? Jo, det er ca. Norges produksjon 10 ganger, pluss litt til. Eller det er ca. 1/4 av all fornybar strøm som produseres i verden i dag. Med fallende priser for sol og vind med store ressurser, så er dette absolutt mulig, og dette er noe vi må gjøre for å få til å kutte utslipp. Og så er spørsmålet, kan da ammoniakk spille en rolle? Og har ammoniakk et potensial utover matproduksjon? Og kan grønn ammoniakk erstatte fossilt drivstoff i skip? I verden i dag så er det ikke et eneste skip som går på ammoniakk. Likevel så kommer det stadig flere analyser som peker på at nettopp ammoniakk kan være den løsningen som kutter størst utslipp fra skipsfart. Dette her er noen av de siste rapportene som er kommet. Det er blant annet fra Lloyds, fra OMAS, fra DNV GL og fra ETC. Og,
Og det som er felles for disse rapportene er grunnen til at ammoniak pekes på som en løsning. Det er blant annet at ammoniak har høyere energitetthet enn andre karbonfri alternativer. Det betyr at, at det er mulig å komme lengre på en tank av ammoniak enn for eksempel på en tank, tilsvarende tank med, med hydrogen. En annen ting er at det er relativt lett å lagre og transportere ammoniak i dag. Det gjør vi allerede. Vi frakter ganske store mengder ammoniak som en vare på skip i dag. Så det er relativt enkelt å håndtere. Og i tillegg så kan også ammoniak produseres helt uten utslipp, så det er en god klimaløsning. Så i sum så kan grønn ammoniak være en av de beste løsningene for å kutte utslipp fra skipsfarten. Men det gjenstår en ting. Det gjenstår å demonstrere at dette faktisk fungerer. Og det arbeidet det er i gang. Viking Energy det kan bli det første supply-skipet i verden som går på grønn ammoniak. Og hvis alt går som det skal, så skal det gå på ammoniak fra 2024. Og Prototech her i Bergen de jobber med å utvikle løsningen som skal brukes på, ombord på dette skipet. Og jeg var og besøkte Prototech tidligere denne uka, og dere skal få høre hvordan det går prosjektet. Etter neste innlegg.